until I found someone who laughs like you. I dag er dagen. Klokka er 8:15. Jeg har fått trent litt i dag, dusjet litt, pakka bagene igjen. Og i hvert fall om en time så skal vi hente bil. For vi skal nå på roadtrip i USA. Og i dag er det sol, så det blir fint vær, ser det ut som. Men vi skal kjøre i dag. Fordi vi skal komme oss opp til New York ganske fort, siden vi skal ta den her ruta ned igjen. Og så skal... Ja, ruta vår ser cirka sånn her ut. Vi har ikke helt peiling igjen denne, fordi vi tar litt på spar. Vi kan vel egentlig bare begynne roadtrippen. Her tror ikke jeg alle mennesker fra. Jeg tar meg en forklare. Fy f***en. Vi skulle dratt klokka 10 i dag til igjen. Nå var klokka 7, tror jeg. Men vi har fått oss en bil, og vi tok midsize, som betyr at det er trangt bake. Vi skal sove, så det blir spennende hvordan vi gjør det. Det var dritdyrt. Vi håper på at det fortsatt er billigere enn å ha hotell overalt, og dit og daten. Og det hadde vært halvpris hvis det hadde vært 21 år. Vi leier via dollar, som er en av de som leier ut biler til de som er under 21 år. Nå er jeg egentlig bare veldig glad for at vi har funnet et sted å være, selv om, altså, sovestedet er godt. Du var så forsikring med det. Hvor er det kort da? Kort? Dette? Ja, vi skal bare kjøre på i dag, og i tillegg så er det sånn autopass på de motorveiene her, og vi har jo ikke peiling på hvordan vi skal klare dette her. Jeg er bare egentlig glad for at vi har kommet i gang, vi tok ikke ut penger engang. Da er jeg stativ, vi begynner der. Nå er vi på veien, vi søren. Og det er så deilig, fordi det har vært en så jævlig dag, jeg har griner. Hvis dere husker når vi kjørte roadtrip i Paris, så var jo ikke det kanskje det beste. Nå ble det veldig bra. Så kanskje vi klarer det bedre nå, det vet jeg ikke, det går til å bli kaos. Oi, det er jo 8 filer, det er jo kjempelett. Men jo, tilbake til at jeg grein. Begynte å gråte av at Nora kastet genseren min på pølsa mi som hadde ketchup og sennep, og så fikk hun jævlig mange flekker, og da... Og det var den eneste genseren jeg har, så nå må jeg gå rundt i New York i 3 grader med det her. Ellers må jeg kjøpe meg noe nytt da, som jeg kommer til å gjøre. Den bilen, åh ja, det trigger meg igjen. Det var fordi du ikke fikk leid bil. Så vi har en sprekk i budsjettet vårt for lengst. Sikkert. Hvor mye var det vi hadde brukt på Europaturen, som vi kjørte på i 2 uker? 12 000 til sammen, tror jeg. Da har vi allerede brukt 12 000. Spar. Ja, hvis du skal på roadtrip i USA, vær over 21. Men nå er det nok negativitet. Vi skal på supermarked, få til ATM og noe mat. Og så blir det bedre, for vi har ikke spist siden klokka et eller annet heller, så dette. Nå, ha det. Minimalt. Hvor mye ble det, Jakob? 200 kroner. Ding! Dette her er nok et litt sånn skummelt område, spør du meg da. Og litt sånn hasj og sånn, så det er flott å begynne der. Kjeks, som er veldig lett og litt mat i. Brødskiver og banan, masse vann, bensin, syltetøy og smør og pepperolje. Da har vi litt å leve på. Skal vi kjøre nå i 4,5 timer fra Orlando til Miami. Her er Everglades, dere. Det er betryggende å parkere bilen der når det er en knust rute som ligger rett på parkeringen. Nå er jeg så pisset at jeg nesten pisser på meg. Ja, jeg har pisset på meg allerede. Nå skal vi på tidspause. Her vet du, er det masse bortover. Står det hvor lenge det er oppe? Passe skummelste midt i Ødemarka. Verdens ekkeleste do, kanskje? Nei, det tror jeg ikke, men Jakob, gå for den stilen. Vil ikke si? Den? Ja. Rosen er lakk. Jeg har ikke fortalt deg. Spill på den der. Må det blinke sånn, det blir jo så mye skumlere. Armed security. Det er jo bra, det er tilfelle noen kommer og skal skyte oss, så kan de skyte de, eller? Det ser ganske bra ut her da. Da har dere, dette går. Da skal det testes. Faen, det lukter så piss her. Hva er det som skjer? Dette er ikke noe god mat å ligge på hvertfall. Minste av julelys, Jakob. Det er ikke noe gammelt dette her. Lykke, vi burde tatt en stor bil, for da hadde vi fått kanskje litt bedre opplevelse med det. Jeg kan vippe opp denne her på meg, så. Åh, livet mitt. Nei, det går ikke. Jeg klarer ikke å snu rent her en gang. Du tar all plassen. Ja, jeg kan ikke sove. Har du funnet en ny komfortabel posisjon? Ja, er du? Ja, litt. Alltså. Jag tänkte bestämma. Åh, det är lis. Jag tog med lis. Alltså vi överlever till imorgon. Natta. Så här endte Jakob upp med att sova. Jag sover med huvudet här och så är kosen bort över här. Oj, oj, oj. Det bråkar en del. Detta ignorerar mig. Det var en halvtid. Ja, halvtid. Det føltes ganske trygt. Det er mange flere som sover her. Truckstopp med security. Nå skal vi i hvert fall få fiksa litt på trynet mitt. Og få til oss en frokost. Dette er jo ikke noe sjokkernytt problem. Vi er på bensinstasjonen, skal fylle. Men skal vi fylle diesel, eller skal vi fylle bensin? Så står det både diesel og bensin. Og bensinlokket står det ingenting. Og her står det heller ingenting. Er det mulig? Da har vi betalt for 30. Håper diesel, nei, bensinbil da. Ja, det vet jeg heller ikke. Men det var den som passet, og det var den han sa det var. Så vi får stole på han. Det hadde sugt big time om det ikke var det. Typisk oss da, hvis det hadde. Welcome to Georgia. Ja, det var skikkelig hype. Hva er vi her i Georgia nå? Ja. Så på den sveisen her da. Vi bare sier Starbucks, det er overvurdert. Jeg var jo sånn der når jeg var fra 12 år, så var jeg jo helt hjemme på Starbucks når jeg var i Oslo. Så det er godt, men det er ikke godt. Men det er godt å få ut en annen til en brødskive med pepperoni. Nå har vi en 5 timer å kjøre. Men da rekker vi i hvert fall Broadway-showet som er i morgen kveld. Er greia med boiled peanuts. Og der er det camping. Det er også spring break nå, og det er jævlig mange som har svær campingvogn. Salami, nei pepperoni. Og vi er fremme på sovestedet vårt. Her er sovekribben. Der er Lisa på. Er det ikke koselig? Her kan vi ligge sånn. Kan vi se på film og... Åh, ikke god plass her, ja. Ja, her er det plass til Jakob. På en bag. Ha det, vi ses i morgen. Jeg skal fylle bensin, så skal jeg kjøpe en kabel til Mac'en, og så må jeg lade Mac'en min i sted. Nytt. Ekkelt amerikansk brød. Hva synes du om brødet her? Smaker boller. Jeg tok det som mørkestukt. Kan du smake boller for deg? Dette er ikke vårt bil. Nei, det er det ikke. Hvor er vår bil da? Alle er like, det er liksom hvit bil. Hvit bil, hvit midsize car, everyone has it, you know. Lakris Twizzlers, fordi både jeg og Jakob er veldig glad i lakris, men de har seriøst ikke noe lakris her. Se om de er gode, vi kan ha tasting test. Ok. Det er denne. Jeg har på den posen her, men jeg får se. Det er første ordentlige lakrisen jeg har smakt siden Spania, tror jeg. Batman Forever. I Virginia, 2 timer til Washington DC. Du ser på gutteklær også. Vi later som en kjøp for deg da. Det er litt litt med en gutt. Washington DC! Turen, Karlins i kort. Oi, det var nesten så det brakk da. Ja, insert av Karl. Ok, se på den fine turistattraksjonen, Jakob. Mye lyd. Hold kjeft. Ødelegger videoen min. Nå skal jo telle alle de. Vi har i hvert fall telt alle de her. 14 ganger 4 er... 56. Da har vi sett det. Vi kjører sparksykkel i Washington DC, vi skal til Georgetown. Og jeg måtte nødt til å bløve bakken, for den tålte ikke 2 oppover. Hei, hei. Og der er jo gæren. Hvor er det? Der er det. Dette ser ut som noe kult. Treasure. Det kunne jo veldig vært i Hvitehus, kunne det ikke det? Det er jo veldig vanskelig, det er så mye bygninger og så mye politikk-greier, og jeg kan ikke alltid. 07:35, hva er klokka nå? 41. Åh, du flaks, noen har bæsja her. Det der, det er Hvitehus. Ja, eller kanskje det er det som er Hvitehus da. Det har vært sånn 5 Hvitehus da, men vi må innse det. Nå skal vi finne til å spise mat. Vi er litt dårlige på den fronten. Fått et tips om Denny's, som er sånn American Diner-opplegg, og det er litt kul å prøve. That and this. Klar? Laks med skinke. Fikk du sånn til å ha med kompis som meg? Penger ut av vinduet. Penger ut av vinduet. Siri rå film her. Hello. 80 kroner for denne tollen. Vi har ikke betalt noe på hele veien. Kjører der det er tollpenger. Og det blir plutselig jæskla dyrt, så det lønner seg å ta en time sommervei på en ganske så fin motorvei uansett. Her har vi sovet to stykker, det. Det er ikke noen bra visning av det engang. Det føles egentlig som å sove på et bord der bordplata er laget av glass som er knust. Og så kommer det kald vind på deg hele tiden. Det var sånn det føltes egentlig. Vi er 2 timer unna New York City. Nå begynner jo det koronagreiene å komme her også. Vi har jo bare vært i den bilen her nesten hele tiden. I natt så har vi blitt litt på kjøla da, så det kan jo feiltolkes. Oi, se på dette året. Oi, oi, beklager. Sensurere deg, ansikt. Vi får se hvordan denne reisen blir. Må i hvert fall holde avstand, og vi må vaske oss på hendene ofte, og ikke ta oss i ansiktet. Og der er det ansiktet igjen. Stenger grensene mellom statene etter hvert også, så da må vi i hvert fall se for rævager og komme oss ned til den båten igjen. Det er jo en veldig spesiell tid. Og vi er støkk her, langt unna Florida nå. Og nå begynner det liksom. City. Her kommer vi, for å si det sånn. Vi skal dusje, og vi vet ikke hvor vi skal, og vi fikk tips, ikke kjør bil i New York. Det er for sent. Og jeg trenger virkelig en dusj, og jeg trenger søvn, fordi jeg føler meg råtten. Så må vi finne ut om vi bare skal dra rett hjem igjen med en gang, egentlig. I går hadde Trump sånn tale, men han sa i hvert fall at han skal stenge grensene ut fra USA, og vi vet ikke helt hva vi skal gjøre. Først er vi så uheldige med starten av rolldriven, og så er vi så uheldige. Wow! Wow! Jævlig heldig der igjen. Og så full dritt. Vi finner parkering. Ganske billig parkering her. Og nå skal vi finne sted å sove. Vi har ikke bestilt noe av det heller tilfelle. Så derfor kjenner jeg friheten av det. Føler du frihet? Velkommen til New York. Jeg har bare tørr skelpt og litt syltetøy klær på menyen. Oi, nå har vi tilfelligvis først et frihetsgudinne, og nå har vi vært der som 9-11 var, så nå begynner vi å komme i det følge. Så da vi ser bossy ut da. Er her du dama stod hjemme alene, eller? Thank you for your reservation. Vi må stå opp litt tidlig på mandag, så vi får utnytte dagen. Ja, henne. Jeg skal sove lenge. Hei! Vi går til hotellet, vi får med oss alle attraksjoner hele veien her. Altså nå skal jeg si at vi går i 1,5 time, men det er liksom på rekke og rad bortover. Veldig skummel her. 21. etasje. Spennende. Rommet vårt var 1901. Gangen vi var. Her er det. 1901. Hvis det var 1901 så. 1904. Sånn ja. Men ja. Oi! Åh! Det er ikke en bil. Ja! Ja! Nei, det der var velkomsten. Nå har jeg tatt ut sånn her. Hva er det der egentlig? Jeg håper det egentlig bare er svart kaffe. Sånn filter nedi her, og så putter man vann nedi her. Åh, det lukter kaffe, vet du. Det blir godt nå. Kommer litt til meg selv her. Ok. Jakob. Kaffe, en dusj, og så kanskje vi må spise her. Men planen i New York er vel egentlig bare å gå litt rundt. Det blir i hvert fall ikke noe sånn supersosialt med mange andre nå, kjenner jeg. I hvert fall nå skal vi få slappe av. En velfortjent slappapause. Og så skal jeg seriøst, nå har jeg lest så mye om de der koronavirus-nyhetene, at jeg må ha en liten pause fra det. Vi gikk oss den lille turen der, og kjøpte oss litt mat som vi skulle ta med på hotellrommet, for vi spiste ikke ute altså. Det begynte å bli skikkelig blåst opp i Norge, og det begynte å bli litt sånne greier her der i USA. Og så morgenen etter, mamma ringte og sa at nå ville Erna ha alle, spesielt i USA, hjem. Dro vi ned igjen, og det kommer i neste vlogg. Så det ble jo litt annerledes roadtrip enn det vi håpet på, men det måtte jo bare bli sånn på grunn av de omstendighetene. Og nå sitter vi i karantene. Og det er egentlig helt greit nå. Jeg koser meg egentlig masse i karantene. Det er egentlig helt lik temperatur her som i New York, så akkurat der er det helt greit. Vi måtte jo avslutte seilturen litt tidlig, men vi kommer jo til å kunne dra på seiltur igjen senere, siden vi har båten der hvert år, og da skal vi jo charte, men vi har noen uker hvor vi kan komme på nå. Med det så sier jeg egentlig bare takk for nå, og så ses vi i neste vlogg. Pass på dere, pass på de drar nær dere, og gjør som dere får beskjed om, vær i karantene, så sykehusene ikke blir overbelastet, og vi får smitta til å gå vekk hvis ikke det har gått for langt allerede. Det vet jeg ikke. Og hold en positiv innstilling, så klarer vi det.